Opposisjonen fremmer i dag forslag om å forby atomvåpen. Dette vil undergrave vårt forhold til NATO, svarer regjeringen. Og det krise på kantene i norsk politikk? FRP får 8,8%, SV 3 i NRK sin nye kommunevalgmåling. Trodde du at kampen mot atomvåpen tilhørte politisk interesserte på 80-tallet? Ja, da må du tro om igjen. For i dag fremmer Venstre, Senterpartiet og SV et forslag i Stortinget om å jobbe for å forby atomvåpen. Og Bård Vegar Solhjell, nestleder i SV, hvorfor bør Norge som første NATO-land gå inn for et internasjonalt forbud mot atomvåpen? Fordi atomvåpen er det grusomste våpenet verden har funnet opp, med katastrofale humanitære konsekvenser hvis det blir brukt. Og biologiske og kjemiske våpen, det andre masseødeleggelsesvåpenet, er forbudt, men ikke atomvåpen. Og mange tror det tilhørte 80-tallet, kanskje sånn som programlederen her. Men risikoen for, med knyttet til atomvåpen er trolig større i dag. Det er flere stater som har det. De kan lettere komme på enda farligere hender, terroristgrupper og så videre. Og risikoen knyttet til lagring er fortsatt betydelig. Og nå har Norge for noen år siden satt i gang et internasjonalt initiativ om de humanitære konsekvensene, altså hvor farlig bruken er. Nå er det mange titall stater som har sluttet seg til arbeidet for et forbud. Norge er en naturlig leder i sånt arbeid, sånn som vi har vært mot landminer og klasevåpen, og vi bør fortsette å være det. Bård Glad Pedersen, statssekretær i Utenriksdepartementet for Høyre. Regjeringen ønsker vel en verden fri for atomvåpen. Kan en ikke da støtte et forbud? Nei, vi ønsker en verden fri for atomvåpen, og vi støtter aktivt arbeid for nedrustning og for ikke-spredning. Men jeg synes det er et dårlig forslag SV nå kommer med, om å nå starte et arbeid for et forbud, fordi at det er i strid med våre NATO-forpliktelser, og fordi at det kan undergrave det arbeidet som faktisk gjøres for nedrustning og ikke-spredning. For å ta det første først. På hva måte er det i strid med våre forpliktelser i forhold til NATO? Ja, NATOs strategiske konsept som ble besluttet da Bård Vegar Solhjell satt i regjering, med støtte fra den norske regjeringen, sier at så lenge det finnes atomvåpen i verden, så må også NATO ha atomvåpen. Det tror jeg er fornuftig, nettopp fordi at konsekvensene av atomvåpen er så stor at man kan ikke tillate at andre har det, uten at også NATO har det. Og vi vet jo at et forbud vil ikke ha noen effekt på de landene, på de statene som undergraver det arbeidet som er for nedrustning, og den virkelige dramatiske utviklingen vi står foran, det vil jo være en spredning til stadig nye land, eller i aller verste fall, til terrorgrupper. Bård Vegar Solhjell, det er kanskje ikke noe nøye for det om det går litt på tvers av NATO sin politikk, det er jo mot NATO uansett. Altså det er i hvert fall veldig nøye for Senterpartiet og Venstre, de to andre partiene som er med og som er for NATO-medlemskap. Og det er absolutt feil at det er i strid med NATO-medlemskapet. Og la meg kort forklare det. For det første er det ingen juridiske eller politiske bindinger knyttet til NATO-medlemskapet. For det andre så er det jo sånn at det ikke er NATO som har atomvåpen. Det er en del land i NATO. Norge har for eksempel ikke atomvåpen. For det tredje, nei, nå skal du høre på meg. For det tredje så er det sånn at det vi foreslår er at Norge skal arbeide for et internasjonalt forbud. Og den dagen det blir sånn at hvis vi er med i NATO, så kan ikke vi arbeide for noe internasjonalt. Da tror jeg mange kanskje vil begynne å lure litt. Men så får jeg få lov til å si, hør på det selvmordsegene her. Sant? De er for at vi skal ha en verden fri for det. Skal vi ha en verden fri for det, så må vi jo også arbeide for det. Derfor er det opposisjonen. NATOs strategiske konsept slår fast at så lenge det finnes atomvåpen i verden, så må NATO også ha atomvåpen. Det mener jeg er en veldig klok beslutning. Den regjeringen som du satt i støttet den beslutningen, jeg synes det var riktig gjort, det må vi videreføre. Gårsdagens utspill fra Russland, det var at de har rett til å ha atomvåpen på Krimhalvøya. Hva er ditt svar? At vi skal innføre et forbud som bare de landene som vi som faktisk bør ha atomvåpen så lenge det finnes atomvåpen, vil bry seg om? Jeg mener at det viktigste vi kan gjøre i dagens situasjon, være helt tydelig på at vi står solidarisk med våre allierte i NATO i en situasjon der det trengs mer enn noensinne. Jeg vet at du er mot norsk medlemskap i NATO, men det er det heldigvis ikke flertall for i Norge. Dessuten så er det sånn at tilsynskonferansen for ikke-spredningsavtalen er nå 1,5 måneder unna. Det er betydelig risiko for at den ikke når frem til noe resultat. Vårt bidrag bør ikke være til økt splittelse med å ta et standpunkt som ingen NATO-land støtter, som ingen har gått i
innenfor. Vårt bidrag bør være å bidra til samling sånn at den resultatkonferansen kan gi noen resultater, sånn at vi får praktisk fremgang med ikke-spredning og nedrustning. Forsøker vi føre til auka splittelse på ikke-spredningsmøter? Hvis det beste argumentet jeg har er at ja til NATO-partiene, Venstre og Senterpartiet egentlig er mot, da er man veldig, veldig lavt nede. Det her er altså, det er ingen tvil om at det er innenfor det strategiske konseptet, altså den avtalen NATO har, som Norge har sluttet seg til, at Norge også kan arbeide internasjonalt for et forbud. Ja, og det er faktisk... Nei, men kanskje vi dropper avbrytelsene nå? La Solhjell få snakke ut først. Så snakker vi ut. Det er altså veldig viktig at et NATO-land gjør det. Ganske mange vil være enige, Tyskland og andre, nemlig går foran og sier at vi vil jobbe for det internasjonalt. Og det er jo fordi at det at vi har atomvåpen i verden, at det er så store arsenaler, det er en trussel mot internasjonal fred og sikkerhet. Og nå nikker du, og hvis du er enig i det, så må du minste krav være at vi kan jobbe for å få andre land med på det. Det er sånn vi har klart å fjerne klasevåpen, det er sånn vi har klart å redusere landminer rundt omkring i verden, det er sånn den typen lederskap som vil bringe slutt på atomvåpen. Og det høres ikke så urimelig ut. Det høres ikke så urimelig ut at den skal jobbe for et internasjonalt forbud mot atomvåpen. Den skal jobbe for avskaffelse av atomvåpen. Men ikke forbud. Ja, men problemet er ikke forbud. Forbud vil bare ramme de som bør ha atomvåpen så lenge det finnes atomvåpen, nemlig NATO-land. NATOs strategiske konsept slår fast at målet må være en verden fri for atomvåpen. Det er jeg helt enig i, men så lenge det finnes, som også NATO-land har. Men nå må jeg få snakke ferdig. Obama har tatt initiativ til ytterligere nedrustning. Altså 90% av atomvåpen finnes mellom har Russland og USA. Obama har tatt initiativ til at ytterligere en tredjedel av atomvåpenene skal fjernes. Det har Russland fortsatt ikke svar på. Atomvåpen er en stadig viktigere del av deres forsvarsstrategi, og gårsdagens utspill er at de har rett til å ha atomvåpen på Krim. Vi må gjøre en analyse som ikke baserer seg på SVs oppslutning på målingen, men som baserer seg på hva er det som skal til for å faktisk få fremgang i dette arbeidet. Okay, og det er praktiske resultater på nedrustning og ikke spredning. Altså, jeg vil si at det viktigste argumentet nå har er å bare bringe frem SV og NATO og masse greier. Ingenting på realiteter. Det som jeg tror er en reelle problem med regjeringen, som gjør at de ikke forstøtter det, er at de ikke ønsker å ta den støyten det er å være en leder. En leder går foran, får ofte litt kritikk av andre land, men bringer også resultater. Det er sånn Norge har opptrådt i utenrikspolitikken i mange saker. Det er det som trengs nå, og derfor tror jeg også det vil være et flertall i Stortinget som vil støtte opp. Ja, det er jo sånn at både KrF og Arbeiderpartiet har varslet at de ønsker å støtte et sånt forbud. Og hvis da dette forslaget her går gjennom, hvor uvanlig vil det være at regjeringen blir tvinget av stortingsflertallet til å føre en politikk som en ikke stiller seg bak, Glad Persen, først? Nei, jeg kan ikke svare for hva andre partier vil gjøre, men et vedtak om at vi skal bygge en allianse for et forbud som vil, i realiteten vil ramme den strategien som NATO er for, vil være klart brudd med det som har vært norsk politikk på dette området. Og jeg mener at det er det Stortinget vil, så må vel det rette det etter? Ja, nå har jo forslaget blitt fremmet, så nå vil jo det bli behandlet, og jeg kan ikke svare for andre partier. Jeg må svare på vegne av regjeringen, og jeg mener at det vil være helt galt i dagens situasjon å sende et signal om at vi ikke står sammen med NATO i håndtering av de utfordringene som vi står for. Ok, forslaget blir altså fremmet i Stortinget klokka 10 i dag. Deretter blir det debatt om utenriksministeren si utgreiing. Bård Glad Pedersen, takk for at du kom til Politisk kvarter. Bård Vegar Solhjell, du blir med oss litt til.